kan vi ha vanskelige? Jeg har seriøst aldri testet dere vanskeligene før. Kan vi please ta en vanskelige? Vi skal så sjukt ha en vanskelig i hagen. Boo! Herregud, alle kidsa kommer til å bare, oh my god, hva skjer her nå? Det virkelig en ny episode med Indus Eventyr? Yes, det det. Det virkelig på tide at vi starter opp igjen. Altså, jeg tør virkelig ikke love at vi starter opp igjen, fordi det her bare et lite innfall som jeg fikk nå i dag. For jeg vet at veldig mange av dere savner Sims-videoene mine, og jeg beklager så mye for at de ikke har kommet ut noe særlig. Jeg har, som jeg sa i vloggen her, som jeg la ut, herregud, det to uker siden allerede, så har ikke jeg hatt tid til å spille Sims på 4 måneder. Så dere kommer til å se jeg som pumler litt med Sims nå, så dette kommer bare til å bli helt hysterisk. Jeg har måttet skrive en sånn huskelapp, fordi jeg husker ikke de kodene mine her. Jeg måtte til og med børste støv av alt utstyret, så det er ikke bra, vet du. Men jeg gleder meg skikkelig. Jeg har fått startet opp Origin, og yes, let's play! Lyden der. Det ingenting som skjer. What is going on? Ok, modsa mine blitt deaktivert, så da tror jeg vi bare skal restarte spillet, og så prøve igjen en gang til. Hvor det finner det igjen her da? Der da. Da starter vi på nytt. Alright, we are back again. Det var bare shortcut av moden jeg hadde, så det var egentlig ikke så viktig, men jeg er så avhengig av den, men jeg husker jo ikke kodene til den uansett, altså det er egentlig ikke det. 56 notifikasjoner, orker ikke det akkurat nå. Dette plager meg litt at jeg ikke har alle spillpakker, men altså jeg venter på salg, fordi jeg kommer ikke til å få spilt det her uansett. Så har vi Last in spill. Nå er jeg egentlig litt spent på å se når jeg spilte siste gang med Indy, fordi jeg vet at det er lenge siden. Åh, herregud. Kom igjen. My dream life er noe jeg bare driver litt sånn innimellom. Første, det kan ikke stemme, men ok. Kanskje jeg driver spilt litt uten å trette noe med seg. Speedbeam. Discorama, mamma. Åh, den her har jeg helt glemt av. Shit. Det var jo en sånn serie som jeg egentlig skulle lage, så jeg fikk de mest aktive på Discord til å lage seg selv. Kanskje vi heller skulle spilt det i stedet for Indy? Men jeg må bare sjekke, når var det 30-tiden? Å, herregud! Det kjennes jo som det var sånn en måned siden jeg sa at ja, bare alle som lager dere selv, så skal vi liksom se på deg. Null stress, ni. Herlig! Jeg tror vi skal kanskje spille litt med den nå. Men Indy, 21. august, seriøst. Hvor mange måneder siden er det? August, september, oktober, november, desember, januar, februar, mars, april. 8 måneder. Jeg har ikke spilt Indy på 8 måneder, vet du. Nei, vi tar Discorama Mamama. Jeg er ikke ferdig med huset. Hva er det her? Besøk, ok. Det er så lenge siden jeg har vært inn her. Lune. Å ja, det er katta til Issa. Ok, så det er Lykke. Gud. Det er Lykke, og så er det Issa, og så er det Markus Jakobsen, Victoria By, og så er det meg. Og så er det Mats Even Paxtry, og så er det katta si. Åh, Jesus Christ. This is gonna be fun. Åh, herregud, jeg griner sånn seriøst, altså. Åh. Jeg vet ikke om det er Tears of Joy eller Tears of Sadness. Det er sikkert en liten blanding. Discorama, mamma! Åh, herregud, det er jo et dødskjedelig hus. Herregud! Hva er det jeg driver med her? Sånn seriøst. Hva er det jeg driver med her? Ok. Jeg tror vi bare er nødt til å bare gjøre noe sånn kjapt her. Bare få en sånn basic sheet. Jeg var jo egentlig ikke i byggehumor i dag, men tydeligvis at vi gjør det her nå. This is how we do it. Ikke noe av det jeg egentlig hadde tenkt i dag ble jo som jeg hadde tenkt. Så, vet du hva? Jeg tror vi bare... Jeg har ikke penger. Ja, men da skiter vi. Modelload. 50.000, please. Skal vi ta den der?
this one was cool. I like this one. Må jeg snu rundt da. Kan ta den sånn der. Hva det her da? Æsj, nei. Jeg har ikke meningen å si æsj altså. men kjøkken. Den der var egentlig veldig kjedelig. Jeg tror kanskje at jeg likte best den som jeg har satt under allerede. Nei. Nei. Nei, det var for klinisk. Det der er vel den vi har. Den var egentlig veldig fin, den der da. Vet du hva, vi setter den. Kan du fjerne? Vi setter den den. Åh, jeg digger den låta her. Vi setter den den. Det var helt vakkert. Sånn, der. This is good. This is so good. Yes, I'm so flink. I'm so flink. Og så må vi toalett. Jesus. Det var egentlig litt kult, men det ble litt sånn der pompøst og litt sånn. Og borte. Herregud, jeg har fått for mye søvn i natt, tror jeg. Så det litt for mye energi. Don't mind me, I'm just crazy. Kanskje vi skal ta den der? Hvor er døra her nå? Vi setter den der. Hvorfor vil ikke fader driver tastaturen mitt og klikker nå? Hele PC-en min driver egentlig og klikker nå. This is not good. This is not real good. Og så tror jeg kanskje at vi bare setter inn en sånn lite rom her. Så kan vi liksom ha sånn vaskerom og sånn inn der. You know, shit. Shit, shit. Ja. Og så var det flere rom. Hvor finner jeg rom der? We need bedrooms. How many people are we? How many people? Where are my people? Bra er det? Seriøst? There they are. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er vi flere? Ok. Tydeligvis. Yes. Da trenger vi også da 6 sovrum. Oh my god. Hva er det? Der bare må Victoria ha det sovrum her. She need this one. Yes, it does. Oh my god. Herregud, for å pumpe en stund. Yes, der har vi da Victoria inn der. Neste er da... Who are you? Vet du hva, jeg må bare hoppe inn og ut, for jeg husker ikke noen som er med. Victoria, kan ikke du da bare gå inn her, så vet jeg at du har fått deg et rom? Gå hit! Og det rommet her skal kun være åpen for... Wait. Lås døren, se til den bestemt. Nei, vent, vent, vent nå litt. Ok, Victoria, gå inn dit. Ok, there you are. Og så låser vi døren for alle. Begge to. Og så kan vi vel slippe inn Victoria. Yes, sånn gjør vi det. Og så er det da neste mann. Det kan vi da si at er... Hvem er du? Markus er ikke der? Yes. Markus it is. What bedroom are we going to give him? I don't know. I don't really know. This one is cool. This one was not so cool. This one was basic. This one was... I don't know. I don't really know. Den var kul liksom, men jeg vet ikke helt. I don't know, guys. Hvorfor er det så mye basic rom? Herregud! Det er liksom ikke noe sånn midt imellom. Og jeg er ikke helt i byggehumør akkurat nå, så jeg gidder egentlig ikke enda hikka. Og jeg gidder egentlig ikke å bygge. Åh, gudi. Der er jo sånn der katterom da, så det kan man egentlig Issa flott å få. Boom! There is your room, Issa. Plukk med deg, Luna, og så går du hit. Så skal du fylle åpne døra. Nei! Åh, Victoria, jeg trenger egentlig at du er inne der, men det er greit.
Men hvis jeg da tar oss og låser døren for alle, og så kan Victoria da gå tilbake igjen hit. Back in there. Vi låser for alle, så får vi bare låse opp igjen døra der etterpå. Fordi jeg skal ikke ta noe som er fangechamber. Da er det en da Paxley, og så er det Markus, og så er det Lykke, og så er det meg igjen. Herregud, jeg går jo som suser. Her tenker jeg kanskje at vi kan ha en sånn her fellesrom og noe slag, et eller annet. Og så tar vi da, går opp. Herregud, vi må ha mer penger. We need more money. Mother load. Mother load for the love of God. Tilbake til byggemodus. Kan du fjerne deg? Seriøst, hvorfor går ikke bare kodefeltet vekk av seg selv? Det er så basic i de rommene som er igjen. I don't like them. I don't really like them. Vet du hva, jeg tror kanskje at jeg har lyst på litt sånn alle det samme rommet som Victoria, bare at jeg har lyst til å gjøre om det litt grann. hva skjedde da? Ok. Sorry. Jeg må gjøre det til mitt også, for det altså, hallo, det er ikke meg, vet du. Men hallo, hvorfor får jeg ikke gjort det der lenger? For før så kunne jeg bare trykke på S, og så slutta han å være markert på rommet. Why isn't that working anymore? Jeg tror kanskje at vi bare er nødt til å slenge dem dit. Yes, sånn der. Det er da mitt rom. Da er det en da Battery og Markus. Markus er jo litt sånn der urban da. Han kan prøve å få den her. I'm giving you this one. This is for you. Jeg glemmer hele tiden, så jeg driver da og trykker på S-knappen. Så er det en da Paxley. Paxley er jo litt sånn der... Nei, jeg vet ikke. I don't know. I'm just assuming. Nei, vet du hva? Jeg aner ikke, altså. I don't know what to give to you. Men den her var jo litt kul, da. Hvis vi da tar den her. Og så tar vi og bytter om noen av fargene, sånn at det ikke er så... Men, ok. Hvis du skjønner. Oi. Vi tar og så flytter det rommet ned dit. Fader! Jeg glemmer hele tiden, så dere får trykke på esk. Som altså... Og så trenger vi da ei stue. Hverdagsbys. Åh! Åh! Den her kan vi egentlig ha på grunn av lune. Egentlig. Å ha den oppe her i andre etasje. Og så tar vi bare og fjerner de her veggene her. Og så håper jeg at ingen ser hvilken pakke det her er. Bedrager, forræder. Jeg synes egentlig det bordet der er litt kult. Da har vi da det oppe der, og så må vi jo ha et eller annet nede her, for det var litt sånn tomt liksom. Seriøst, jeg driver og trykker på esk hele tiden, for sånn var det før. Kan vi please på tilbake som det var før? Sånn, da tenker jeg at det er greit, og så forsvant den døra inn der, men det gjorde den ikke, den forsvant helt. Så da tar vi og så setter vi inn igjen, jeg vil ikke ha den døra der, den er her. Hva er de andre her da? Det er masse jeg ikke har sjekket ut da. Oh my god! Dette var farge, det der var eklektisk, det tror jeg på. Åh, kan vi ha vanskelige? Jeg har seriøst aldri testet dere vanskeligene før. Kan vi please ta en vanskelige? Vi skal så sjukt ha en vanskelig hagen. Det der var egentlig litt kult, da. Vi står bare ons i hagen. Naboen kommer til å hate det, men de har ikke noen naboer, for de bor i Newquest, så det er bare helt greit. Yes, jeg tror kanskje at vi ser oss ferdig nå, eller? Eller hva sier dere? Herregud, for et fett hus! Dette er det beste huset jeg noen gang har laget! Nei, det er ikke det. Det er langt ifra det. Det jeg skal lage. Oi, jeg har glemt trapp opp. Det er egentlig litt sånn essensielt. Vi setter noen sånne trapp her. Let's play! I'm so excited! Så det jeg da gjør nå, er at jeg da går på hvert eneste rom, og så... vi begynner da på Victoria her. Vi kan da slippe inn. Victoria, slippe inn. Victoria, og så går vi da på neste. Det er da Markus. Jeg sa at du skulle få det rommet her. Alle, slipp inn. Markus. Så er det meg. Åh, shit, jeg glemte å gjøre om det rommet. Men det kan jeg egentlig gjøre senere. Trenger ikke å gjøre det akkurat nå, liksom. Låser alle, men slipp inn Anette.
Lykke. Glemte så mye til lykke. 1, 2, 4, 5. Hæ? Jeg har glemt noe nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, jeg har 5 soverom og 6 simmer. Det, da har jeg glemt noen. Garantert. Ja. Yeah. I don't have enough room. Det jeg kan gjøre er at jeg kan jo bare utløpe huset over her, ikke sant? It's gonna be fine. No pressure, no pressure. Jeg tror kanskje vi må overlade det litt til. For aldri hun får sin egen VIP en gang også, så det det som er det sykeste her nå. Ja, da kan vi da gå ut her, og så kan vi da låse døra for alle sinner. Trykker på feil knapp. Jeg har ikke vært inne på galleri på 100 år, da, så ja. Det er litt noe kommentert her. Åh, tusen takk! Thank you! You're so nice! Det har egentlig ikke noe særlig å finne på da, men jeg tenker da at episoden her har kanskje vært litt veldig lenge nå, fordi jeg da måtte bygge litt litt, så... kan vi ikke bare ta et sånt der party? Dans... Ok... Dance battle! Ons! Vi skal ha en dance battle her, så seriøst ass, oh my god! Victoria, deg og meg. Kan noen snart komme på dansegulvet? Hva det her med noe? Svart kaffe? Jeg drikker jo ikke kaffe engang! Litt koffein kan hjelpe en sim med å konsentrere seg. Nei, ikke med meg, for å si det sånn. Jeg blir bare helt... Jeg får helt mundigere når jeg får med koffein. Herregud, check out that move! Ikke noe musikk her da, men vi kan lage noe i. Ok. Det er bare, opp, I'm out of here. Du skal altså da stå ute her og danse. Ja, ja, det er bare helt normalt det, altså. Let me see you move. Shake that ass for me. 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 Shake it, shake it, shake, shake, shake. Shake it, shake it, shake, shake, shake. Ooms, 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 ooms. Vi bare, det her er seriøst ikke noe for meg, ass. Men herregud, kan ikke vi bare prøve? Tipset såpe! Yes! Men kan ikke alle bare skli? Skli. Woohoo! Go girl! Bolsa! Kan ikke vi prøve noe helt sjukt kult? Hvordan får vi ut den der first move? Der! Herregud, det her er så ekkelt. Seriøst. Skli nå. Jeg skli nå, herregud, jeg blir... Hvordan på jeg der? Herregud, jeg blir så kvalm. Jeg er så barnslig, så jeg hadde sikkert gjort noen sånne triks. Utført triks med Lykke og jeg. Så seriøst, ass. Du og jeg, vi to. Vi skal så sjukt utføre triks. Ok, jeg må altså da styre med musa. Det gjør det bare 1000 ganger verre, da! Herregud! This is going down, Lykke. This is going down! Hva skjer? Ok, får jeg sett det trikset vi gjør? Ok, vent litt nå, jenta mi. Hvis vi da tar og går her, så må vi bare ta på her. Og så... Står du opp med life, ass? Hvorfor står du utenfor der og ser på? Altså, det er en sofa der, liksom. Kommer du da ikke inn, eller hva greier liksom? Lykke ble den så god venn med Luna. Kitty cat, cat, cat. Kitty cat, cat, cat. Nei, men vet du hva, folkens? Dette har vært supergøy. Jeg tror kanskje at jeg avslutter her nå, for jeg har egentlig litt jeg må fikse i løpet av dagen dag, og nå har jeg fått spilt i en times tid. Det har vært kjempegøy. Altså, når jeg sier at jeg har spilt en times tid, og så ser dere på episode nummer denne her, er jo ikke en times tid. Det er fordi at jeg klipper jo vekk sånn døvetid og sånt, så det er liksom ikke så spennende å se på.
Men jeg håper jo at jeg får ut flere episoder. Det her blir jo bare litt sånn casual, Discord Run My Mama. Som sagt så det da Discord-gruppa som de ville at jeg skulle lage en serie, og jeg sa yes, kjør på, lag dere selv, fordi jeg har ikke tid til å lage alle sammen, og da får dere sånt som dere vil ha dere selv. Og så har jeg tydeligvis bare da glemt av det, for det var oktober jeg var innom jeg sist, så var det altså da oktober, november, desember, februar, mars, april, 6 måneder. Sorry! Men det bedre sent enn aldri, det ikke noe med det? Men uansett så håper jeg at du har en fabulous day! Og hvis du ser meg på Hamar, si hei til meg! Jeg digger det når dere gjør det. Det så utrolig gøy. Det flere som har kommet etter den vloggen som jeg la ut om de to jentene. Så bare kom innom. Jeg synes det så gøy å høre fra dere og få se dere og se hvem dere Og dere får da sett den der buff-personen som jeg Det bare sånn, å herregud, all over the place. Nå det litt sånn ekstremt, jeg vet ikke helt hvorfor, for jeg har ikke fått spist eller ikke fått på meg noen ting noen dag. Så jeg har bare egentlig, klokka faen meg, 9 om morgenen. Hvorfor jeg så energisk? Det sikkert på grunn av at jeg da våkna 6:30, enda jeg da har en fridag i dag, så det sånn, yes, that's the story of my life. Men nå må jeg nesten få gjort ting her nå i dag, for jeg har litt grann jeg skal få gjort. Men jeg håper at du har en fabulous day, og jeg digger deg, og jeg håper jeg ser deg straks igjen.